Jeg liker å tenke på det her som et slags kunstnerstudio. For de får gjøre veldig mye, mange forskjellige ting. Det ser veldig lett ut, den typen produksjon som vi har her, men det er det ikke. Vi er våre egne læremestre, for det finner jo ikke noen andre i Norge som kan det. Vi er alene her. Og de er veldig flinke, for i utlandet hvor de har automatikk, så sitter de og trykker på en knapp, ikke sant? Og så gjør maskinen resten, mens her gjør de alt arbeid fra alt år selv, manuelt. Og det er jo ganske omfattende hans arbeid. Når du tenker på at vi lager våre egne former, vi lager vår egen masse, vi lager våre egne produkter fra A til Å. Det er mye yrkesstolthet på Porsgrunn bad. Så når dere kommer inn på et offentlig toalett og ser noen som krabber rundt på gulvet, så er det ikke sikkert det er som dere tror. Det kan være en av guttene som leiter etter arbeidsnummeret sitt, som er stemplet under servanten og klosettet. Det har jeg gjort mange ganger selv. Jeg har også støpt en gang i tiden, og det var interessant å se, er det meg som har laget den servanten? Det som er her er jo gjort for hånd absolutt alt som er. Sånn sett har vi vært enestående. Det har ikke vært snakk om å modernisere det hele tatt, for de er jo for små til, men et av problemene ved å være et konsern, for da er det de store som bestemmer. Det er pengenes makt som rår, det er ikke tvil om annet det. Hallo! Dette er Porsgrunn bad, ikke sant? Ja, tusen takk. Det er så koselig å være her. Stå på! Vi prøver alltid å gjøre det på en litt munter måte, for det er jo ikke lett dette her. Det er ikke lett for oss å stå her og skulle legge ned Porsgrunn bad. Det er jo veldig vanskelig å være norsk arbeider i Norge i dag, i 2007. Det vet jo dere alle som er her. Og grunnen til det er jo rett og slett at dere er for dyre. Ja, det er jo. På en norsk arbeider så går det 4 portugisere, 8 egyptere, 16 libanesere, 32 kinesere, og ikke mindre enn 64 afrikanere. Ja, det aller beste ved å legge ned bedrifter, det synes jeg er sluttpakke! Sluttpakke. Vær så god. Bra jobba. Takk for innsatsen. Det er en liten sånn for 30 års arbeid. Ja, den er ikke så. Hadde dere ikke noen sløyfer på det her, egentlig? Tenk på det så små fallskjermer dere. Da tar jeg 4. Ja, du får bade. Ha det bra. Sånn er det. Det er andre som bestemmer. Vi får bare være heldige og liksom få lov til å jobbe. Vi har fått lov til å jobbe så lenge, men nå er det slutt. Alt det som står her da, som er et livsverk til flere her på bruket, det kommer bare til å gå rett i konteineren etter hvert. Noe som jeg synes er veldig sørgelig. Jeg har vært med på en god del av det, og vet hvor mye arbeid som ligger bak, og at det ikke skal tas vare på for å bruke noen ting av det, synes jeg er skremmende. Så det er litt sånn trist å tenke på at det går mye kunnskap. Det har jeg sagt i mange taler av folk som har sluttet også, at det går mye kunnskap bort når du slutter. Og nå slutter alle. Det har vært helt kjempeplass å være. Fritt og godt, og alle guttene er som en venngjeng, altså. Jeg har vært her i 29 år. Jeg begynte her for 30 år siden. Jeg har jobbet her i godt og vel 41 år. Selv har jeg vært her i 38 år. Jeg har jo gått opp her på den jobben i 30 år, så da blir det jo veldig rart å ikke gå hit igjen. Så det er jo kanskje bare for han reiser feil, hvis han får seg noe annet. Hva jeg vil gjøre etterpå jeg er ferdig her, det vet jeg litt alt ikke. Den tanken, den har jeg ikke lyst til å tenke enda. Forløpig så tar jeg det helt med ro. Tar det en dag når den kommer. Jeg tenker ikke så mye på det.
jeg får begynne å tenke når jeg går ut porten her, så skal jeg vel alltid finne meg et eller annet. Det som er viktig for meg er å prøve å få en annen jobb. Bare jeg gjør nytte for meg, så er det greit. Hva jeg driver med? Jeg vil vel ikke ha den jobben, nemlig sjef i Porsgrunn Bad, som jeg har hatt i ganske mange år nå. Det er en sånn jobb ikke jeg har igjen. Jeg kunne godt tenkt meg noe mer med hendene, eller ja, jeg føler meg selv at jeg er en slags sånn alt mulig mann. Jeg hadde jo håpet at jeg skulle kunne jobbe i det firmaet her med det jeg har jobbet med i alle år.